Og her har vi da et torg med, eller butikk, kall det hva du vil, med fantastisk ren og god frukt midt I det jeg vil kalle for et eksoshelvete. Så eter du en appelsin derfra, så regner vi egentlig at du blir eksosfift, enkelt og greit. Men ikke mer eller mindre.